dag det tid for en ny knivprat igjen. Da skal jeg prate om denne kniven her. Brusletto Reisa. Det en lommekniv fra Brusletto. Så legger jeg merke til at her står det designet i Norge. Så den jo ikke laget i Norge, men designet i Norge. Ser vi på spesifikasjonene her, så ser vi at den har en lengde på 21 cm. Lengden på bladet 9,4, tjukkelsen 2,9. Stålet børstet rustfritt stål, 9 krom, 18 magnesium. Eller ja, molybden er det vel. Det en sånn linerlock. Så det spesifikasjonene på kniven. Det kommer om, altså det jo da treplater her, oliventre. Kan sikkert vedlikeholde oss med bare å bruke olivenolje. Her det en sånn belteklipp, så du kan feste den, eller lommeklipp ser vi kanskje, så du kan ha den i lomma. Noe som kan være ganske praktisk til daglig bruk. Det keramiske kulelager her, det gjør at den lett å åpne. Så den sånn enhåndsbruk. Så hvis du da opptatt med den andre hånda, så har det ingenting i veien for å bruke den her. Du har to åpninger, to åpningsmuligheter. Du har bare en sånn flip-sak her. Og du har en sånn tommelstøtte her, så du kan bruke den for å åpne med. Det som måtte eventuelt passe deg best. Den flippen her fungerer som en sånn fingervern. Formen her gjør at den relativt behagelig å holde i. Og belte eller lommeklipset her gjør at det ikke så ubehagelig som det ofte kan være da. Det plassert slik at når du har den i lomma, så har du da den plassert slik. Så at den spissen peker oppover. Det som jeg merker meg det at han ganske lett å åpne. Så jeg kan åpne den selv uten å bruke pekefinger her eller tommel der. Så bare å flippe sånn. Det litt sånn bekymret over egentlig, for det kan jo bety at den kan, i verste fall så kan den da faktisk bli litt sånn halvåpen, så dette her i lomma di. Når du stikker hånda ned for å hente den opp, da, så kan du faktisk kutte det selv deg. Det skulle ønske å være litt mer motstand faktisk, enn akkurat det der. Men ellers så er ikke det så stort problem. Stålet her da kinesisk stål. Ifølge det jeg har lest meg opp på nå, rettere sagt, så det ganske lik 440C stål, som et ganske vanlig stål. Mye bruker i mange sånn relativt rimelige kniver. Nei, koster ikke all verdens den heller. Jeg husker ikke akkurat prisen på den, men det skal jeg få lagt ut. Men det ganske overkommelig i pris i hvert fall. Den bestemmer jo da av selve kniven, og så det da plater her, og sånne festegreier her som gjør at du får et sånn skille mellom platene på sidene. Og så det da tre ytterst. Veldig enkel design. Alt sammen festet med skruer med Torx, så det skal være lett å åpne og vedlikeholde hvis det skulle være nødvendig det. Jeg har hatt den forholdsvis kort tid, men jeg har allerede brukt den til både spikking og sløying av gjedde og litt sånne ting. Jeg merket meg her at jeg fikk en liten sånn sak på tuppen her. Jeg har sikkert fått den inn i noe hardt noe, som gjorde at den ble en liten bøg der, så det betyr at det står det nok forholdsvis kan være forholdsvis bløtt. Nå så det stod noe om så det ingenting her om hardheten på den, men det nok ikke den hardeste kniven. Så vidt jeg vet, så dette her en av de få lommeknivmodellene som Brusletto har hatt.
De lanserte både den her og en annen modell i fjor. Så de er ganske ferske på markedet. De er nok, det stod det var designet i Norge. Designen her er ganske standard, vil jeg si. Så det finnes 1 million sånne kniver som ser akkurat sånn ut som dette her. Det som er litt unikt her kanskje, er bruk av oliventre i flaten her, uten at jeg er sikker på om det er kjempeunikt. Så er det riller her som er i treet, så for å få litt sånn motstand her fremme, det kan være greit. Ellers er det ganske glatt alle andre plasser, men det er ganske sikker da, i og med at du har den der beskyttelsen der med den flipperen. Jeg tror jeg leste en plass at Brusetto hevde at dette her var en sånn skandinavisk grind pond, som de kaller det. Det vil jeg ikke hevde at det er, men det er godt at det er det likevel. Det er en ganske flat grein her, det er ikke noe hulskjært, så vidt jeg kan, eller huleslip, så vidt jeg kan se. Så den er flat, det er nok riktig, men den er ikke spesielt bratt. Og i tillegg så har du da en sekundær egg her nede, som er den som egentlig er det som er som skjærer. Så det er den som eventuelt da må likholdes når den skal slipe den. Fordelen med den her er det at den er lett å åpne, men som sagt, det kan også være et problem hvis den da får et slag eller noe sånt, så at den gir opp. Det er veldig lite motstand her, som sagt. Så det er en liten sånn sikkerhet. Men det som er greia, når du har den inn i bukserommet, har du den i hvert fall på høyre side, så vil jo da bladet være inn mot sømmen i lomma, slik at det vil ikke være store bevegelighetsmulighetene for bladet eventuelt å åpne seg. Men det er et sånn ankerpunkt da. Ellers er det hål bak her til å eventuelt feste en stropp i, hvis du ønsker det. Men jeg tenker at så lenge du har den her på, så er den god, så er det lett å få ut av lomma likevel. Men jeg kan selvfølgelig skru av hvis du ikke liker den. Uten at jeg synes egentlig den er god å beholde i, selv med den på, så jeg ser ikke noe stort problem med det heller. Ok, det var altså da Brusetto Reisa. Foldekniv fra Brusetto. Ikke gjort i Norge, men da designet av Brusetto på Geilo.